Rekrutteringen til hoppsporten har vært laber de siste årene i Gudbrandsdalen. Men nå ser det endelig ut til å tise opp igjen, til tross for mangel på gode treningsmuligheter og hoppanlegg mellom Lillehammer og Dovre. Det eneste anlegget de har å boltre seg på i dag er Lobakken på Vinstra, som kanskje er noe utdatert. Men målsettingen deres, den er det absolutt ingenting å si noe på. Jeg har lyst til å bli ganske god kombinert løper. Du satser kombinert, ja. Hvorfor det? Jeg liker både å gå på ski og hoppe. Mm. Har du startet deltid allerede, kanskje, i kombinert der? Ja. Hva står det da? Jeg kom på 6. eller 20. i Alvdal. Nei, det er vel slå rekorden min da. Og det? 12 eller 13 meter. Ja. Jeg skal prøve å bli verdensmester kombinert. Mm. Hvorfor kombinert da? Fordi jeg liker ski og hopp. Godt svar. Det er i dag 25 brukere som bruker anlegget, og i tillegg så regner treneren med at det kommer til rundt 15 hoppere i løpet av vinteren. Hoppanlegget på Lojordet i Vinstra er utdatert, og nytt anlegg til ca. 7,2 millioner skal på plass i Jordal i Nordfron, der det skal bygges nye bakker med K-punkt på 70, 45, 25 og 10 meter. Det viktigste er at den har et tilbud åt så de som vil for muligheten til å prøve. Dette anlegget her er vel utgått på dato, og utviklingsmulighetene er ikke her, så da må vi bare finne oss en ny plass. Vi har bak oppått 13-14 år og mangler da den 60 meteren for 15 og 16 år da, spesielt, for å få helle dem og gi dem et tilbud da noen år til. Vi har ferdige planer som i Jordalen, som vi driver og jobber med å få godkjent nå. De er idrettsteknisk godkjent nå. Mm. Og det jobbes med å få kjørt en reguleringsplan for området og få inn tippemiddelsøkene på det. Fortsett litt, kjør en til. Sitt godt nede. Vet du hvor langt har du hoppet da? Hva som er pressen din? 51 meter. 51 meter? Det var i går. I går, ja. Hva enda? I Gausdal. I Gausdal, ja. Det er pressen? Ja. Gratulerer. Takk. Og da skal du strekke deg mot 60? Ja. Hvor lenge har du holdt på å hoppe? 6 år. Har du noen ambisjoner? Du, Maina, kunne du hoppe langt? Hoppe langt? Hvor langt har du hoppet her? Hva som er pressen din så langt da? 32. 32. 31 meter. Og det har du hoppet her, ja? Ja. Mm. Neste startene er nummer 411, det er Ola Brenden fra Haltefoss. Han har fått klarsignal. Er det vanskelig å helle opp interesse? Nei, det er ikke det. Det er flere eller det har vært på mange år nå, så nå er det vel 14-20-30 stykker på innetreningen vår i høst, og slik fortsetter nå. Så. Mm. Og med nytt toppanlegg så vil du tro at interesse i Mykkebrasdalen, Gudbrandsdalen, eksploderer kanskje? Det er helt klart, så det jobbes det veldig aktivt for nå. Så om et par år så er det forhåpentligvis på plass.